Det skal være sånn at alle som ser denne filmen skal føle at de er med ut i Kaptein Sabeltanns virkelige verden. Her ute skjer det. Ja, her står vi foran den virkelige sorte damen da, som seiler ute på havet i filmen. Dødningsfallen bak, den er jo kjent. Den må være der. Og selvfølgelig sjørøverflagget da, som vaier i toppen, det er Kaptein Sabeltanns eget sjørøverflagg. Og så når du da i tillegg får med deg Sabeltann-tigeren foran under bauspydet, så er det ingen tvil. Dette er den sorte dame. Nei! Få tak i snørvarpen! Stopp ham! Jeg har det! Vi fikk jo opplæring og instrukser før alt med skutt og sånn. Blant annet den scenen hvor jeg klatrer opp en mast. Og da fikk jeg jo opplæring først og hvordan man skal klatre opp og hva jeg skal gjøre hvis jeg glipper eller noe, et eller annet sånt. Nei, jeg gjorde all stunten selv. Men det var ikke noe utfordring det, fordi at det var jo så høy sikkerhet der, så jeg var ikke redd for noe. Spesielt enn når jeg ble dyttet ut i vannet. Det var ganske gøy, for at vannet var så kaldt, og jeg likte det egentlig. Hva er det dine? Det var sånn jeg lærte å svømme av pappa. Du må gå ned i kanten. Det går ikke. Du må prøve. Nei, for jeg skulle jo lære Pinky å svømme. Da måtte jo jeg dytte han ned i vannet. Men det gikk jo ikke så veldig bra, så da måtte jeg bare hoppe ut i og redde han. Men det var veldig gøy. Jeg liker å bade. Nope.